First rule of hip. Don't mention hip. Og allerede der er jo jeg litt ute og sykler når jeg skal forsøke å prate om hipsteren og hiphet. Hva vil det si at noe er hipt? Hvorfor vil ingen vedkjenne seg å være en hipster? Samtidig som at det er åpenbart at noen er grunnleggende kule. Hiphet må hele tiden finne opp seg selv på nytt. Fordi det som er kult i, la oss si, en bakgate i Gamlebyen i går, er nå i dag på Karl Johan. En essens i det å være hipp er å ha en vilje og evne til å se det nye. Og se verden med nye øyne. Og rykke det bestående for alle andre. Nå som jeg har gjort meg så grunnleggende uhipp ved å drive og snakke om hipsteren, kan det hende at jeg kan gjenvinne min ære ved å claime at ja, jeg er en hipster. Jeg er hipster. Selv om man ikke skal snakke om det hippe, så handler hipphet også om å bryte reglene. Så fuck you!